Ensomhet 1. Du som en gang var hjemme hos menneskene og kjente deres smil og tårer skime i stillheten inne i deg. Du er gått ut på veiene hvor tomheten skriker. At du er revet ut av sammenhengen. Du er gått ut på de mørke veiene, jaget av en ny virkelighet. Og av redsel for mørket og for stillheten hvis avgrunner ikke kan måles. Besynger du ensomheten, besynger du selve forbannelsen. Og mørket forstørrer ditt ansikt, og stillheten forstørrer din røst. Og ofte hender det at du står utenfor deg selv og ser at din sjel er ved å tilintetgjøres av kulden. Gli ut i mørket mer meningsløs enn en tanke som aldri er blitt tenkt. Og ensomheten er huset ved veien du raver dødstrett inn i, og finner varmt og trygt og godt. Og ensomheten er frosten som gjennomryster deg senere på natten, vinden som iser gjennom åpne sprekker og i stykker slåtte vinduer, og jager deg ut igjen. Men ensomheten er fortvilelsen som hyler over veiene. Dette diktet er fra debutsamlingen til Gunvor Hofmo, Jeg vil hjem til menneskene. Jeg ønsket å lese et dikt derfra, fordi jeg selv er debutant og fikk den boka i gave i den anledning. Og blant mange veldig sterke og ofte siterte dikt i denne samlingen, så synes jeg at dette diktet kanskje er det mest fullendte, og et dikt der jeg synes at formen er like kraftfull som formuleringene. Det er et dikt der jeg synes Hofmo virkelig får til å sette ord på en dyp beskrivelse, sånn at man nesten opplever det som skakende. Og det har en veldig stor autoritet i seg. Og jeg synes det er slående at Gunvor bare var 25 år da hun skrev det. Og jeg synes at det er viktig å merke seg, fordi man gjerne forbinder 20-årene med det lette og lyse og vitale. Samtidig som jeg tror at det er vanlig å oppleve mørke også i den alderen.